Å voldta noen noe av det simpleste, groveste, verste noen kan gjøre mot et annet menneske. I løpet av 5 minutter så kan en voldtektsforbryter fullstendig knuse livet til en kvinne eller mann for år, kanskje resten av livet. Høyre er enig at det må satses bredt for å forebygge. Oslo kommune gjør også veldig god jobb på mange felt, men Oslo og Høyre etterlyser flere politifolk å samarbeide med for å ta byen og tryggheten tilbake. Den tryggheten den borte, og det regjeringens ansvar. Synlig politi for å forebygge at noe skjer, og nok folk til å etterforske at man faktisk tar forbryterne, det et politisk ansvar. Ikke minst for en flertallsregjering som har sittet i 6 år. Statsministeren fornøyd med at politidekningen rent faktisk stadig går nedover, ikke oppover? Oslo-politiet blitt i mindre stand til å forebygge og etterforske voldtekt, og at man derfor har kuttet i kvinners trygghet. Statsminister Stoltenberg. Jeg også helt enig i at vi trenger flere politifolk. Et av de første hindrene vi møtte da vi overtok i 2005, det var at den forrige regjeringen hadde satset alt for lite på utdanning av politifolk. Derfor har vi doblet opptaket ved Politihøgskolen. Da tar det noen år å få utdannet nye politifolk. Nå begynner vi å få store nye kull ut, og vi ansetter flere politifolk. I tillegg har vi inngått en avtale med politiet som gjør at vi frigjører nye årsverk. Så ligger et budsjett i Stortinget nå, som Stortinget har til behandling, der vi øker ytterligere bevilgninger til politiet, og ytterligere bevilgninger til den spesielle enheten som opprettet for å håndtere voldtektskriminalitet. Så mer politi trenger vi, mer politi kommer, men i tillegg til det så må vi både følge opp samarbeidet med lokale myndigheter. Det bør inspirere oss at noen byer greier det, da må vi også kunne se hva vi kan få til i Oslo. Vi følger opp i forhold til tvangsretur av folk som ikke har lovlig opphold her i landet, en kraftig økning, og vi skal også følge opp i forhold til etterforskningsmetoder.